Vi nå går nedover her, så skal vi, da er byen helt annerledes. For den byen vi nå går inn i, den ble rekonstruert rett og slett etter brannen i 1916. Og grunnen til at den ble det, var at vi hadde fått trikk til Bergen, og sporveien den skulle ha rettest mulig linjer. Så når vi nå skal gå ned gjennom Christian Michelsens gate, så går vi gjennom en gate som ble anlagt etter 1916. Opprinnelig så var det tett i tett med trebebyggelse, helt ute fra muren der vi kommer til om en stund, og helt inn til Tovermenningen. Og gatemønsteret var også annerledes og mer rotete. Det var mer et middelaldergatemønster enn det litt mer moderne og funksjonalistiske som vi har i dag. Her ser vi, her står det rett og slett en plakett på veggen. Og dette huset, det er altså Strandgaten 54. Og som sagt så kom, altså Mons Monsen fikk lånt noe penger. Og han kjøpte da Strandgaten 54 i november 1850. Og det skulle være innflytningsklart i påsken samme året. Og som jeg sa i sted, han kjøpte det huset borte i Apotekersmauget for 800 spesidaler. Dette huset her, det kostet 3400 spesidaler. Altså når Amalie debuterer som forfatter, så skriver hun et ganske langt brev til sin forlegger i København, der hun forteller om sin oppvekst og barndom i Bergen. Og da skriver hun at jeg og mine brødre, vi gikk på byens beste skole, og min far var kjøpmann i Bergen. Og hun skrøt seg jo litt opp i sosial status. Men han hadde da en eidet hus på en av byens hovedhandlegater, og så hadde han butikk her også. Men den butikken hadde han i kjelleren. Så det var også en kjellerlokale under butikken, og så bodde familien, altså tre etasjer var det, men de bodde sannsynligvis ikke i hele huset, for det var to-tre rom, to-tre store rom, og så var det kjøkken, og så var det tre-fire kammers i hver etasje. Mons Monsen hadde da ikke kunnet klare å betale gjelden sin, han ble trukket for retten flere ganger, og panteinnehaverne de tar da arrest i innholdet i butikken. Og så må han også leie ut sin egen kjellerlokale i kjelleren til en garver. Så han har store problemer med å flytte ut og med å få det til å gå rundt. Og til slutt så må de også flytte ut fordi hele huset ble solgt på tvangsauksjon den 2. november 1857. Her ser vi jo virkelig nå helt ned til sjøen. Og vi ser trehusene som ligger på siden her. De er fra 1800-tallet. Altså hele området her brant i 1830. Da var det en stor brann her ute, sånn at alle de husene som vi ser her er reist etter 1830. Men det vil jo si at de lå her da i Amalie sin tid. Og etter at familien har flyttet ut fra Strandgaten 54, muligens en kort periode ned i Muregården, så kommer de til noe som heter Holtegården, som ligger i det området her ute. Og der de bare bor til leie en relativt kort tid. Men så forsvinner da hele familien Alvar for oss i noen år, fordi hvis det ikke var begravelse, konfirmasjon, dåp eller noe kirkelig handling i familien, så ble det ikke registrert. Fordi Mons Monsen heller ikke da hadde noe eiendom, så han var heller ikke eiendomsregistrene. Men så dukker de opp igjen da i 1861, og da skal vi gå opp til Kåre Pilsmau. Da er vi kommet altså, som vi ser, hjørnet av Lille Markvei, og det store gule huset her, det har også en rund plakett på veggen, og der står det at det er Amalie Skrams barndomshjem. Og det er da feil. Det er Amalie Skrams tenåringshjem, for hun var 15 når hun kom her, og 18 når hun flyttet ut, når hun giftet seg. Og misforståelsen har jo oppstått da, fordi den første biografien om Amalie Skram, som ble utgitt 5 år etter hennes død, så er det et bilde av det huset, så står det Amalie Skrams barndomshjem i Bergen. Skal vi ta en skuddsekker? Jeg har foreslått for Bergen kommune mange ganger at nå må de skifte ut det skiltet, sant? Men ja da. Ja, kanskje en liten sånn anarkistisk... Ja, ja, eller mye aktivistene, ja. Ja, ja. Ja, her har vi, ja. Her bor du litt 3 år. Ja, only. Som sagt, for å vende tilbake til familien Alvar, så flytter de inn i dette huset her i 61. I hvert fall vet vi at de bodde her i 61. Det finnes ikke noen helt sikre sånn dateringer når de kom der, men Fredrik Alfred, da, som var 3 år gammel, og som gjorde modellen til Vesle Gabriel, for han dør altså av strupehodet.
Han, når han var 3 år gammel, han døde når de bodde i dette huset her, og det var da i den 17. februar 1861. Vi kan godt se for oss at det var dette huset som var i Amalies fantasi, er det huset som familien Myhre bodde i når Severin og Fie var barn og unge. Da er vi kommet opp til klosteret, og her ligger altså Munkeliv kloster. Resten av det ligger under grunnen her fremdeles. Klosterkirken ligger skrått bortover der, Mikaelskirken. Og det er ikke så mange årene siden det var noen gravinger, noen grøfter borte på fortauet der borte, og de gravde seg ned, så kunne man se ytterveggen til klosterveggen. Og jeg har sett en plan en gang på hvis dette området skulle bli bilfritt, og man kunne gjøre det helt åpent, så kunne man grave frem igjen ruinene under her, og ta glasstak over det, og gjøre slik som kirkeruinen på Hamar for eksempel, domkirkeruinen der, og gjøre det tilgjengelig. Men det skjer i hvert fall ikke i min levetid, men kanskje det er noen av de yngste her som får oppleve det en eller annen gang i fremtiden. Bygningen der oppe, den lå der i Amalie sin tid. Hvis vi skal være flinke og snakke fransk, så heter den Corps de Garde. Men bergenser har aldri vært spesielt gode i fransk, så de uttaler sånn som det er skrevet, og sier Corps de Garde. Og eldre bergensere, de sa bare Kortegården, kort og grått. Men Corps de Garde, eller Corps de Garde, jeg sier Corps de Garde, jeg vokste opp her ute, i guttedagen så var det Corps de Garde vi lærte oss at det het. Det var da basen til borgervepningen i Bergen, så der hadde de som varmestue, og så gikk de ut på vekterpatruljer om natten for å passe på at det ikke oppstod brann eller at det skjedde andre uhumskheter i løpet av natten. I 1866, når Amalie var nygift, så fikk Bergen sitt første kommunale brannkorps, og da ble det Bergens første hovedbrannstasjon. Og da fikk de tårnet på toppen. Og så var det det i ca. 20 år før den som nå er den gamle brannstasjonen nede i Kristis gate ble bygget, men fremdeles var det bydelsbrannstasjon en del år. Og så var det spedbarnshjem i en periode, og fra 1926 av så har det vært presteboligen til Nykirken. Så der oppe sitter sognepresten i Nykirken og drikker ettermiddagskaffen og ser på utsiktene oppe fra tårnet. Bygningen der, den sto der også i Amalie sin tid. Og Amalie til og med bodde der, fordi nemlig det var folketelling i Bergen i 1875. Da bodde fru Amalie Müller i klosteret 1, som det var den gangen. Og det var Hotell Skandinavi. Det var byens flotteste hotell. Så hennes mann var da sjøkaptein og var i Nordland under folketellingen. Men de bodde der i mellomtiden. Og de bodde jo forskjellige steder, men akkurat da bodde hun der. Og vi hører at vi er i byens franske strøk. Vi har Corps de Garde, vi har Hotell Skandinavi. Og når Ole Bull kom og holdt sine store konserter i Bergen, så bodde han på Hotell Skandinavi, som den helten han var. Nå har jo Mick Jagger vært i Oslo nylig, og han var jo den tidens Mick Jagger. Han spilte på fiolin og damene besvimte. Om det var fordi han var så flott, eller spilte så godt, eller korsettene var for trange, det vet jeg ikke. Men han var en rockestjerne av sin tid. Her ser vi da en interessant adresse. Der står det nemlig Skippersmauge, eller Skippersmuge. Og da siterer jeg direkte fra Avkom. Huset hvor Severins foreldre bodde lå øverst i Skippersmuge, som fra Lille Markeveien førte ned til Strandgaten. Så det må være kanskje det huset der. Det var en etasjes. Ja, det er for så vidt en etasjes med 3 fagvinduer nedenunder. Altså opprinnelig er det nok bygget på her. Så hvis vi ser det fronten inn her, det er en sånn en etasje med en og en halv etasje. Og 2 fag i den brede gavl. Utenfor gatedøren var det 2 stentrappetrinn. Ja, det kan ha vært 2 den gangen. Og langs husets ene side løp et smitt, hvorigjennom man kom inn på gårdsplassen. Det må da sannsynligvis være bortenfor der, eller på baksiden her. Altså, dette er jo noe Amalie sitter i København og skriver. Så hun ser for seg et typisk bergenshus, men hun har valgt da en adresse fra sin barndomsbydel, Skippersmauge, for hun bodde altså rett borte i Korpilsmauge. Hun har løpt utover her, og så her har hun gått og svermet litt, fordi med han som da er modellen til Christian Aal, der går hun jo og svermer ut på Nordnespynten. Det er jo naturlig for oss som har vokst opp på Nordnes, hvis vi skal gå og sverme og gå ut i parken og ut og se på sjøen der og flørte litt. Og det har nok kanskje hun også gjort.
Men nå er jo disse husene selvfølgelig, vi ser jo at dette har en ny fasade, og de kan ha vært gjort mye med dette huset opprinnelig. Jeg traff noen en gang som bodde i den familien, eller kom fra den familien som hadde bodd i, må sannsynligvis ha vært i det huset, der faren alltid hadde sagt at det var modellen som Amalie Skram hadde brukt i Helmersfolket. Her har vi huseieren kanskje. Ja. Ja. Men dette var til foreldrene til Sivert? Ja, så det er der Sivert og Petra bor. Sivert og Petra bor. Det er barndomshjemmet, for dette første kapittel er jo Severin på skolen, og så kommer han hjem, så det er begynnelsen av andre kapittel dette her, sant, som forteller hvor de bor. Ja. Så det er dette huset. Her er vi på Nykirkeallmenningen, og der flyttet rett og slett Amalie Müller inn som nygift. Da bodde de et av de husene her nede, altså i nummer 11, det må være det nest nederste, så vidt jeg kan tolke skiltet her. Der bodde Amalie og Müller, fra i hvert fall, vi vet ikke hvor lenge de bodde der, for de dro jo til sjøs en del ganger, men de har i hvert fall adresse der da under folketellingen den 31. desember i 1865. Da bodde en nygifte ektepar der med en liten tjenestepike. Og det sies jo da at det var en av de tjenestepikene, kanskje en av de hadde her, som da hadde slekt ute i Fagerdalen, ute på, i Ytre Sandviken, og som ble gift med en der ute, og som Amalie da var og besøkte senere når Müller da ble ordfører på Askøy, og de bodde på Ask, som er rett over fjorden fra Fagerdalen der ute, ytterst på Helleneset, og at det var når hun var besøkte sin gamle tjenestepike der oppe, hun så denne lille plassen oppe i lien der, som hun har brukt som i hvert fall visuell modell for Hellemyren i bøkene. Alle er så fornøyd, salgsutkommet på. Oi, det er her kommet til døra der. Altså her synes jeg det er naturlig at vi avslutter vandringen ved skulpturen av Amalie Skram. Etter min mening er det virkelig en av de flotteste skulpturene i Bergen. Spesielt når man ser den sånn på siden der og ser vinden som tar tak i kjoleskjørtet. Laget den med kvinnelig billedhugger Maja Refsum og avduket den 19. oktober 1949. Samlet penger sammen av det nyttige selskapet i Bergen. Men her står hun jo veldig flott plassert og ser utover da et område som hun har passert i sine unge år. Og ganske troverdig portrett og gjenkjennelig fra fotografier. Og når man står sånn som dere står der, så ser man en fin gammel trehusrekke bak henne. Så jeg synes det er en perfekt plassert skulptur. Vi står der på Klosterhaugen, og her som vi står nå, så gikk faktisk veien over Klosterhaugen. Og så gikk det der borte, foran Klosterhagen Hotel, og bort var der gikk man. Denne veien i midten, den eksisterte ikke på Amalie sin tid, for den er også kommet på grunn av trikken. For det gikk da en trikkelinje også på Nordnes, som da måtte ha en rettere linje utover der. Men den sluttet å gå så tidlig som i 1944, var det vel, under krigen i hvert fall. Og så lå det da trikkeskinner her i mange år, så vi som lærte å sykle her ute, vi lærte å falle på sykkel ved å sykle ned i trikkeskinnene, blant annet. Men igjen kan vi se for oss Klosterhaugen, et sånt sted som hun kanskje gikk og pratet litt med Christian Aal, da, eller Fie, for å bruke navnet i boken, jeg husker ikke helt i farten hva han heter, Rolfsen, Kristen Rolfsen heter han i virkeligheten.